Man når jo til et stort publikum gjennom Miss Norway og Miss Universe, i hvert fall Miss Universe. Så for min del ble det veldig naturlig å plukke temaet psykisk helse. Og det stigmatiserer da det å snakke høyt om psykisk helse. I hvert fall i og med at vi har vært gjennom en pandemi nå. Så det er jo veldig mange, kanskje flere sammenlignet med før, som også føler seg litt truffet av det temaet psykisk helse. Så det å kunne snakke om det og på en måte oute det litt i sosiale medier og gjøre sitt da, gjennom den plattformen vi får, ble veldig naturlig for min del i alle fall. Kan du si litt om bakgrunnen for engasjementet ditt på det emnet? Jeg har jo hatt mange venner også som på en måte har betrodd seg litt til meg opp gjennom årene og snakket litt om sine problemer og fortalt egentlig veldig mange forskjellige historier. Så når man på en måte hører på alle historiene, så begynner jo på en måte alt ut i psykisk helse, og at egentlig alle har jo på en måte sin psykiske helse, uansett om den er god eller dårlig, eller om den er god noen dager og dårlig andre dager. Så det er på en måte omfavnet alle sammen. Altså jeg også, for min egen del, har jo min psykiske helse, og har på en måte hatt mine problemer opp igjennom meg også. Så i og med at det omfavnet alle sammen, så føles det veldig naturlig å ta det til meg. Det er godt å bli nominert til en pris på akkurat det. Det føles helt fantastisk, det gjør det. Å vise på en måte at midt oppi kjola og sminke og øye på, så når man gjennom med et større budskap da, enn bare det som mange tenker at missekonkurranser er. I og med at det er jo det som på en måte har gitt meg den stemmen jeg kanskje har fått. Og det å på en måte kunne nå ut med et sånt budskap da, og kunne på en måte fortelle om det man ønsker å stå for, og i tillegg få på en måte anerkjennelse for det gjennom en pris, det føles veldig, veldig bra.